På vegne av Norsk Klimastiftelse, Norges grønne tankesmie, så vil jeg veldig gjerne ønske dere alle velkommen til webinar. Mitt navn er Ingveig Holand Bahl. Jeg jobber til daglig i Norsk Klimastiftelse fra Trondheim. Dagens tema er klimaomstilling og Trøndelag. Men webinaret vil også være relevant for folk utenfor regionen, og vi har med oss folk fra hele landet i dag. På plakaten så står det både innlegg fra dyktige folk, og en samtale med fire listetoppene fra Trøndelag til høsten sitt stortingsvalg. Vi tar opp webinaret, og opptaket finner dere under presentasjoner på klimastiftelsen.no. Utgangspunktet for dette webinaret er det arbeidet, analysene og forslagene som klimaomstillingsutvalget kom med i høst. Dette utvalget var et bredt sammensatt utvalg, både politisk og faglig. Utvalget var ikke et offentlig utvalg, men en slags parallell, en nyvinning kan man si. Det ble opprettet av Civita, WWF og Norsk Klimastiftelse. Det var selvsagt uavhengig, og oppgaven til utvalget var å foreslå en ny politikk for Norge som skal legge til grunn at klimamålene nås. Utvalget ble spesielt bedt om å se på petroleumspolitikken. Det er mulig for dere alle under webinaret å stille spørsmål underveis. Dere bruker da Q&A, skal det stå, til høyre. Innlederne har også mulighet til å svare skriftlig inne på systemet. Så dere vil da se både spørsmål og svar. Hovedtaler for dagens webinar er Kristin Halvorsen. Hun leder klimaomstillingsutvalget sammen med Vidar Helgesen. Kristin er direktør i CICERO, og hun er tidligere leder, finansminister og kunnskapsminister fra Sosialistisk Venstreparti. Vi er kjempeglade for at hun har takket ja til å være sammen med oss i dag. Velkommen, Kristin, og med det så setter jeg ordet over til deg. Hallo, hallo alle sammen, og tusen hjertelig takk for å bli invitert. Vi fikk jo en veldig spennende utfordring i klimaomstillingsutvalget, og det er ikke hver dag to gamle statsråder, en fra Høyre og en fra SV, klarer å samarbeide så godt. Men vi ser jo nå at budskapet fra utvalget, det sildrer inn. Nylig hadde Kristelig Folkeparti landsmøte, og de vedtok eksplisitt å henvise til utvalgets anbefalinger når det gjelder oljepolitikken. Jeg skal komme litt tilbake til det. Først, hvem som var med. Og her ser dere ungdomsbilder av oss alle sammen. Det er lov å ljuge litt grann på alderen når man sender inn bilder på denne måten. Og her ser dere at det er bredt sammensatt med representanter fra næringsliv og politikk. Men også fire tunge økonomer som ofte brukes i offentlig utvalg. Steinar Holden, Didrik Lund, som er en av Norges eksperter på oljebeskatning, Hilde Bjørnland og Linda Nøstbakken, for å nevne noen av de som var der. Og vi oppførte oss som om vi skulle være et offentlig utvalg, og vi burde vært et offentlig utvalg, for vi er det eneste utvalget som egentlig har fått i oppdrag å se også nærmere på elefanten i rommet og petroleumspolitikken. Og her er bare litt mer om utvalgets mandat, hvordan vi skulle ta utgangspunkt i en rask global energiomstilling i tråd med Parisavtalens mål, som altså må bringe oss til netto nullutslipp i 2050. At vi skal beskrive en politikk som skal forberede, gjennomføre og håndtere konsekvensene av en sånn omstilling. Og at vi skulle foreslå en innretning av petroleumspolitikken som er forenlig med at klimamålene nås. En slags stresstest av norsk økonomi opp mot at vi lykkes med Parisavtalen. Her er også utgangspunktet fra mandatet, nemlig det som ligger til grunn for Parisavtalen, og en understreking av at det viktigste klimatiltaket, det er å erstatte fossile brensler eller sørge for at utslippene fra energi går dramatisk ned.
og hva det betyr for de landene som har hatt store inntekter knyttet til den fossile sektoren, som jo Norge er et viktig eksempel på. Det er veldig viktig å ha som utgangspunkt hvordan man jobber med å se på klimarisiko og klimaomstilling, fordi da må man måle opp mot ulike scenarier i forhold til Parisavtalens mål. Og her ser dere en oversikt som kommer fra forskeren Glenn Peters, som jobber på CICERO og som er en av verdens mest siterte forskere, som viser de forskjellige banene, og Parisavtalens mål er altså at man skulle holde seg under 2 graders global oppvarming ved slutten av dette århundret, og tilstrebe seg å komme så lavt ned mot 1,5 grad som mulig. Men når dere ser den svarte linja, så ser dere at vi er jo allerede over 1 grad i globalt gjennomsnittstemperaturøkning i dag, og at banene går på en måte opp før de flater ut igjen, også når vi tar hensyn til ulike scenarier. Det er kort tid til vi skal ha konkrete resultater å vise til når det gjelder reduserte utslipp. For Parisavtalen, den krever raske, store utslippskutt. Og jo tidligere vi kommer i gang, jo slakere blir banen, jo senere vi er ute, jo større må den jobben bli på et senere tidspunkt. Og her ser dere grafene ut fra 1,5 grad med lav overskridelse. Den røde er 1,5 grad med høy overskridelse, lav 2 grader, lav høy 2 grader. Men alle er jo omfattende kutt i løpet av kort tid. Og la meg bare ta et lite sidebreak til den forskningen vi har i forhold til klima, reduserte klimautslipp i forbindelse med pandemien. En så dramatisk omstilling som det vi var gjennom i år 2020, den reduserte globale utslipp med 7%. Og hvis vi skal nå Parisavtalens mål, så må vi redusere med nye 7% hvert eneste år fram mot 2050. Så det er en gigantisk utfordring vi står overfor. Det er lett å glemme å skryte av seg selv. Nå tenker jeg ikke personlig, men jeg tenker på hvordan Norge som nasjon har forvaltet oljeressursene. For det er et helt unikt eksempel i verdens sammenheng. Det som de aller fleste land har gjort når de har funnet ikke fornybare ressurser som olje og gass, det er at de har gitt bort de store inntektene til store multinasjonale selskaper. Befolkningen i landet er like fattige som før, flere milliardærer på andre siden av kloden. De har ikke benyttet anledningen til å bygge opp kompetanse og kunnskap og utdanning og omstilling og nytt godt av alt det som en sånn fantastisk ressurs med en så stor grunnrente, altså det som er verdien av å utnytte en naturressurs, kan føre til. Det har vi fått til. Og de aller fleste land, de har svidda penger så fort de kom inn, med det resultat at resten av næringslivet i det landet, de har gått under. Og at de har svekket hele næringsstrukturen, mens vi har bygd opp et stort fond som gjør at vi har en buffer og kan være offensive i den omstillingen som vi skal igjennom. Vi møter en ny klimarisikovirkelighet, og det er verdt å merke seg at politikken skjerpes hos Norges største kunde, altså EU. Den skjerpes verdens største kunde, nemlig Kina. Og nå har jeg glemt å legge til Biden, fordi det er også helt andre signaler når det gjelder klimapolitikken i USA. Det første Biden gjorde var å melde USA inn igjen i Parisavtalen, og nå har de satt seg som mål netto nullutslipp i 2050, og har omfattende planer for hvordan de skal omstille amerikansk økonomi, blant annet gjennom elektrifisering.
Så fornybar revolusjonen tiltar over hele verden. Vi må selvfølgelig være særlig oppmerksomme på EU, fordi vi 100% med i EUs klimapolitikk. Og det betyr at våre egne nasjonale utslipp skal ned mellom 50-55% innen, og det ikke kvotepliktig sektor, det mulig jeg kommer tilbake til det, men det de som, det i veldig stor grad i Norge, transport, landbruk, bygg. Men det som verdt å merke seg her, det jo at EU har satt seg som mål at de skal omforme EU til å være en moderne, ressurseffektiv og konkurranseøkonomi uten netto utslipp i 2050. Og de bruker European Green Deal som den måten de skal komme seg ut av de økonomiske utfordringene som alle tiltakene mot pandemien har gjennomført. Jeg så en oversikt her om dagen over som sammenlignet ulike lands, altså hvor grønne ulike lands omstillingspakker etter pandemien. Og der troner de fleste EU-land øverst som de grønneste krisepakkene, mens den norske krisepakken kommer langt bak i leksa og i selskap med land vi ellers ikke vil sammenligne oss med. Og det de skattesubsidiene som ble innført for olje- og petroleumssektoren som den viktigste årsaken til at det trekkes ned. Så ser vi at investorer, og det kanskje noe av det som vi i CICERO ser tydeligst, fordi Parisavtalen ga en så klar retning for hvor vi skal. Og det var en skikkelig wake-up call til finanssektoren og investorer. Og de i veldig stor grad nå på leit etter hva grønt, hvordan måler vi grønt, hvordan kommer dette markedet til å utvikle seg, hva det som kommer til å være lønnsomt å investere i på sikt, og hvordan skal vi posisjonere oss. Og dette en oversikt som utvalget fikk lov å bruke etter at Harald Magnus Andreasen hadde vært og holdt et innlegg for oss, som viser hvor sterk veksten i grønne aksjer, eller verdien av grønne aksjer har vært, og tilsvarende alt som i rødt, det kull, tobakk, alkohol, atomvåpen, gambling, porno og forbrukerbanker, men helt på bånd kommer olje. Dette betyr jo ikke det samme som at ikke det mulig å tjene olje, eller penger på olje på kort sikt. Fordi avkastningen på kort sikt kan, avhengig av hvordan oljeprisen være stor, men usikkerheten i forhold til å investere på lang sikt veldig stor. Hele denne grønne omstillingen betyr at markedet for petroleumssektoren kommer til å endre seg. Det en ny virkelighet for oljeselskapene. Det en helt ny diskusjon om lønnsomhet og oljevirksomhet i Arktis. Og nå ser vi at markedet priser økte reserver negativt. Så det en ny dagsorden for oljeselskapene. Jeg skal ikke komme så mye inn på det her nå, men vi ser jo også at særlig de europeiske oljeselskapene i ferd med å nyorientere seg og mye mer snakke om at de også har ansvar for utslippene fra all den oljen og gassen som de selv selger. I varierende grad har de strategier for å investere i andre fornybar energikilder, mens de amerikanske olje- og gasselskapene i stor grad har som strategi å gå ned med flagget til topps. Statusen for norsk sokkel, nå dette fra Øystein Olsens årstall i fjor i februar, så jeg vet at det litt andre tall nå, men hovedbildet det samme. Vi har 87 aktive felt. Vi har 95 funn i alle allerede tildelte lisenser. Det tar i snitt 16 år fra leting og funn til produksjonsstart, så man må ha en veldig lang horisont i forhold til hvordan man beregner både selskapenes mulige avkastning og den samfunnsøkonomiske avkastningen. Og det betyr jo typisk at nye investeringer med 30 års horisont utgjør en voksende risiko, ikke sant? Man skal gjøre et funn
man skal investere, og fra funn til investering kan det ta 16 år, og deretter skal man måtte, se at man tjener penger i 30 år, og da skal altså verden være netto null. Ja, dette en oversikt som viser egentlig akkurat det samme poenget, nemlig hvor lang tid det tar fra man har gjort et funn og til man har full produksjon, og at denne tidshorisonten betydelig forlenget fra de første funnene vi hadde og til i dag. Det veldig interessant å se hvor mange som egentlig jobber direkte i petroleumsnæringen, og hvor mange leverandører det som avhengig av den petroleumsnæringen, men også hvor store endringer det har vært i løpet av kort tid. Dette bare endringene mellom 2015 og 2017, og dere husker at det før 2015 var det et betydelig oljeprisfall som har ført til en omstrukturering av hele olje- og gassnæringen, og det har selvsagt skjedd endringer etterpå også, men over en veldig kort tid. For det første så det jo viktig å se at den nest nederste søylene der, det de som sysselsatt i den direkte utvinningen av råolje og naturgass og rødtransport. Og det er ned mot 20 000 personer. Så det alle de arbeidsplassene rundt, når vi tar utgangspunkt i de 140 000 sysselsatte, som også ekstremt viktig, både når det gjelder sysselsatte og når det gjelder verdiskapningen knyttet til dette. Og det som det norske arbeidsmarkedet har vist i tidligere tider og over tid, her også et lite øyeblikksbilde mellom 2018 og 2019, bare for å vise hvor stor den omstillingen Og det at vi hadde en netto økning i antall arbeidsplasser fra 1. juli 2018 til 1. juli 2019. Jeg tenker at dette litt sånn mer normal situasjon enn pandemisituasjon. Netto økning på 58 000. Og den undersøkelsen viser at vi har en betydelig gjennomstemming, fordi det ble 250 000 jobber borte i Norge mellom juli 2018 og 2019, men i samme tidsrom ble det etablert 309 000 nye jobber. Og det viser at vi har mekanismer på en måte i norsk økonomi, i den norske samarbeidsmodellen mellom partene i arbeidslivet, hvordan sentralbanken jobber i forhold til rente og så videre, så vi har buffere og politikk som hjelper oss i den omstillingen til nye arbeidsplasser. Men det blir jo en betydelig utfordring når det blir færre årsverk i petroleumsnæringen. Fordi at vi har hatt en ekstremt høy verdiskaping knyttet til petroleumsnæringen, som vi ikke kan forvente i noen andre bransjer som nå kan komme opp som til erstatning når vi ser på arbeidsplassene. Og vi ser at vi har en betydelig utfordring fordi at de mest petroleumsavhengige arbeidsplassene, de hoper seg opp i noen distrikter. Nå det riktig nok sånn at Oslo-området har de fleste, eller det området som har flest i antall arbeidsplasser knyttet til petroleumsnæringen. Men der det jo også et større arbeidsmarked og større fleksibilitet. Så det noen distrikter som er særlig utsatt, og vi skal løfte i flokk, så vi må ha et særlig blikk på det. Og så det jo viktig å se om denne jobbskapingen som vi skal oppnå bør i stor grad skje i konkurransutsatt virksomhet, fordi vi må ha alternative verdiskaping og inntekter. Og her har jeg tatt med fordi en veldig stor grad av våre eksportinntekter har jo kommet fra olje- og gassvirksomheten. Når dere ser på begynnelsen av 2000-tallet, så har det vært liksom en sånn bue opp, og nå som vi på 2019 siste der, så vi på en måte nede på samme nivå som vi var på begynnelsen av 2000-tallet.
og andre næringer har tatt seg opp og utgjør en større del. Men det er klart at når den pilen kommer til å gå videre nedover, så er det andre næringer som må opp og stå og være med å skaffe oss eksportinntekter, sånn at vi varetar en handelsbalanse. Nå er det jo mulig å ivareta handelsbalansen på flere måter. Det er også mulig å tenke seg at vi erstatter eksport av norskproduserte varer, men dette er en veldig viktig dimensjon som vi skal ha med oss. Fordi altså, olje- og gassindustrien har jo også vært store importører av varer. Så til utgangspunktet for det som er anbefalingene fra utvalget. Vi må redusere nasjonens klimarisiko og gjøre oss mindre oljeavhengige, og det er behov for et taktskifte i den omstillingen. Den omstillingen kommer til å være mer vellykket og mindre svertefull jo tidligere vi kommer i gang. Utfordringene må forstås ovenfra og løses nedenfra. Det er ikke, hva skal man si, de som vedtar de overordnede politiske rammene som faktisk skaper jobbene lokalt, men her må det være et samspill. Og det må være tiltak innenfor nøkterne økonomiske rammer, fordi vi vet at det er mange oppgaver å løse framover. Så vårt utgangspunkt har vært at vi kan ikke over tid kaste mange milliarder med begge hender på alle gode forslag. Vi må komme med forslag som bidrar til at det kommer opp nye vekstnæringer som raskt kan stå på egne bein. Og jeg mener at dette i veldig stor grad handler om den vellykka oljeindustrihistorien som vi har hatt i Norge, som jeg var inne på. Fase 1, bygge ut, bygge kompetanse. Fase 2, sørge for at vi har et oljefond og en buffer. Fase 3, klarer vi denne overgangen uten store tap for enkeltpersoner, for enkeltdistrikter, for nasjonen, da har vi virkelig klart en kjempestor og viktig omstilling. En av grunnene til at vi nok ligger etter mange EU-land i denne omstillingen er jo at det er at vi kan på en måte lene oss tilbake på en så viktig sektor som nå er den som kommer til å gjennomgå den største omstillingen. Vi er veldig klare i utvalget på at klimaomstillingen krever omstillingslederskap. Altså, storting, regjering, alle må si, det er vårt mål at vi skal til netto null utslipp i 2050. Og det må alle bedrifter si, og det må alle fylker si, og det må alle kommuner si, og så videre, hvis vi skal nå Parisavtalens mål. Og det gjøres globalt sett, som jeg var inne på. Så det er også sånn at de som tenker at kan vi ikke vente litt, de følger ikke med i timen. Det må lages strategier i alle samfunnssektorer for å nå dette målet. Vi må ha forpliktende nasjonale omstillingsstrategier. Det må ligge til grunn for offentlig eierskap og offentlig innkjøp. Offentlig innkjøp er jo en viktig del av regjeringens og den klimaplanen som Stortinget akkurat har vedtatt. Og så må man ha folk med seg. Fordi man må både kommunisere til folk hva er det som er nødvendig for dette, men man må også tenke gjennom hvordan man setter sammen politikk. Det er ikke hvert eneste klimavirkemiddel som for eksempel kan ta hensyn til distrikter og til fordeling, men det er andre virkemidler som kan koble sammen. For hvis man ikke sørger for å ha aksept for, ikke bare for at klimaendringene skjer, som det jo er brei enighet om i Norge, det er nesten ingen klimafornektere i Norge, men kontroversene nå begynner jo å bli rundt den politikken som skal gjennomføres for å nå målene. Så vet vi at olja kommer til å være viktig lenge for Norge, men klimarisikoen kommer til å øke, og i nedgangsfasen så blir det økende risiko for lav lønnsomhet. Staten og selskapenes interesser vil ikke være sammenfallende i fremtiden på samme måte som før. Selskapene tar hensyn til egen risiko selvfølgelig. Det ligger på en måte til grunn i den tankegangen som man har rundt rammene for petroleumsvirksomheten, at det selskapene mener er lønnsomt, det er også samfunnsøkonomisk lønnsomt. Utvalget mener at den symbiosen ikke
like relevant fremover, fordi selskapene kan få best avkastning på sin kunnskap, teknologi, realkapital ved å fortsette i petroleumsvirksomheten, men samfunnet som sådan kan ha interesse av å flytte de ressursene og de hodene og den innsatsen til nye vekstnæringer. Og så har vi særlig etter de skatteendringene som Stortinget vedtok i fjor, så det sånn at prosjekter som ikke var lønnsomme før skatt, de lønnsomme etter skatt. Og når man innfører den typen insentiver, så kan man få investeringer i prosjekter som ikke samfunnsøkonomisk lønnsomme. Sånn at rammebetingelsene for en ny risikovirkelighet, det å redusere risikoen for at vi gjør samfunnsøkonomiske ulønnsomme investeringer og redusere sårbarheten i en overgang. Og det vi risikerer selvfølgelig tap i enkelte prosjekter, men også at vi kommer for sent i gang i den økonomiske omstillingen, og ikke minst at alle rundt, husker dere fra den der 140 000 arbeidsplasser-plaksjen, at alle rundt leverandørindustrien og alle som leverer tjenester kommer for sent i gang med å gjennomføre det grønne skiftet for sitt hånd. Så skal jeg gå gjennom noen hovedpunkter på det som ny oljepolitikk, men jeg skal passe på tida, så jeg også kommer inn på det som alternativet. Det som utvalget sier at det mest effektive hvis man ønsker å redusere klimarisiko, det å begrense utdeling av nye lisenser. Det ubyråkratisk, det koster ikke noe, det veldig målrettet. Så utvalget anbefaler at fremtidige lisenstildelinger må begrenses til utvidelser eller forlengelse knyttet til allerede eksisterende produksjon i modne områder, de såkalt forhåndsdefinerte områdene, der det finnes infrastruktur, trenger ikke til kostnadene med å bygge ut ny, og hvor klimarisikoen vil være lavest. Og hvis verden skulle komme til en kjempeeffektiv fangst og lagring av CO2, så dette et prinsipp som man kan ta på nytt. Det kan være et moratorium. Så anbefaler vi at man stresstester klimarisiko for plan og utbygging og drift, de såkalte puddene, for hvert felt, og at man måler det opp mot ambisjonene i Parisavtalen. Vil dette være lønnsomt dersom vi lykkes med Parisavtalen? Og så vi veldig tydelige på at vi ønsker en nøytral petroleumsbeskatning, og at man reverserer de endringene som ble gjort, men også at det skatteregimen som var før de endringene ikke kommer til å tjene oss vel i fremtiden. Og så de øvrige anbefalingene, og her det et forslag som et bredt flertall i utvalget står bak, og som interessant. Vi ser at vi kan tenke oss at man prøver å finne noen måter hvor vi kan både ha et virkemiddel for å redusere klimarisiko på sokkelen, men også sørge for at man har en mulig finansieringskilde til omstilling. Og derfor så foreslår et flertall i utvalget en omstillingsavgift på produksjon. Altså de utslippene som vi i dag ikke svarer for fordi de ikke skjer fra den norske territoriet, men som de landene som importerer olje og gass svarer for. Og på sikt kan man kanskje sørge for at den blir gradert eller at man får refusjon dersom det fangst og lagring i den andre enden. Og det kanskje en slags parallell til noe av det som noen av dere vet om, nemlig NOx-fondene, som har bidratt til finansiering av en omfattende omstilling på sjøfart og fiskeriflåten. Der ser dere at vi også foreslår å øremerke en sånn proveny, sånn at det blir en veldig klar omstillingsfinansiering. Her
det noen punkter om hvorfor olje- og gassvirksomheten så viktig for den omstillingen vi skal igjennom? Vi har en veldig stor kompetanseformue blant de som har vært med å bygge opp oljeeventyret, som vi må benytte under omstillingen, og som kan bidra til utvikling av nye teknologier og så videre, og det kan skape utviklingsmuligheter for andre næringer også. Og vi må utnytte de verdiskapingsmulighetene som vi har i tide. Utgangspunktet vårt at ingen enkeltnæring på grunn av den ekstra profitten som innenfor olje og gass, altså denne grunnrenta som jeg har vært innom, så kan ikke noen enkeltnæring, vi kan ikke forvente at noen kommer opp i den typen lønnsomhet som vi har hatt i petroleumsnæringen. Vi må bli et mer vanlig land med mer vanlig næringsstruktur. Og vi må satse på en klimapolitikk som både dreier seg om reguleringer, som dreier seg om pris på utslipp, som dreier seg om forutsigbare rammebetingelser for alle som skal ta investeringsbeslutninger og satse fremover. Og vi må sørge for at vi har den kompetansen og forskningen som vi trenger. Med, som jeg var inne på innledningsvis, forpliktende nasjonale omstillingsstrategier. Og så peker vi på 6 forskjellige områder. På elektrifisering mener vi at vi kan ha det hårete målet å være og bli verdensledende. Eller vi mener at vi verdensledende på fornybar kraft, men veldig mange puster oss nå i nakken. Vi anbefaler å bygge ut mer fornybar kraft. Et flertall anbefaler at vi skal bygge flere utenlandskabler for å kunne veksle med Europa, men også fordi at elektrifisering i Norge krever mer kraft. Så har vi en stor verdi i bioøkonomien og utnytte det samlet potensialet av bioøkonomi. Og da tenker vi ikke bare skog, vi tenker også havbruk og fiskeri. Og vi tenker ny teknologi og digitalisering. Karbonfangst og lagring Norge faktisk eksperter på, men det veldig få fullskala anlegg rundt omkring i verden. Sist jeg telte så tror jeg vi var oppe i 19. Men Mongstad-prosjektet, altså de gasskraftverkene på land ble det egentlig aldri noe særlig ut av. Men CCS-prosjektet på Mongstad, som ble et pilotanlegg som har testet ut nå veldig mange forskjellige teknologier, det leverer nå på månelandingen, fordi at teknologiene har kommet så langt. Det som vi mangler her, det gode forretningsmodeller som gjør at dette blir lønnsomt, selv om prisen på å slippe ut klimagasser lav, da det en utfordring å få det til. Men her har vi nå dette Langskip-prosjektet, We are Northern Light. Vi har store muligheter til å lage en verdikjede som henter, eller hvor man renser punktutslipp, skiper CO2 til Nordsjøen, lagrer den der, og vi har lang erfaring med at det funker. Så peker vi på hydrogen som en nasjonal strategi, og med fangst og lagring av CO2 så kan blått hydrogen fra naturgass være aktuelt. Det riktig nok ikke noen eksplisitt etterspørsel etter det i EU-området nå. Der det grønt hydrogen som først og fremst fremheves. Men det klart at her ligger jo en mulighet for naturgass hvis man får til fangst og lagring på en betryggende måte. Og hvis ikke lekkasje fra hydrogen har en klimaeffekt, det et av de viktige forskningsprosjektene som vi holder på med nå for å kartlegge. Og det har en klimaeffekt, spørsmålet hvor stor den Men vi må passe på at ikke det kommer noen dårlige nyheter om hydrogen etter at vi har satsa offensivt for å bygge opp hydrogen med CCS. Så EU veldig offensiv på sirkulær økonomi. Her vi bakpå, men vi kommer oss forhåpentligvis. Ikke sant? Vi overforbruker ressurser på kloden. Vi kan ikke fortsette på denne måten. Det utvikles mange veldig gode forretningsideer om hvordan man kan tjene penger uten å forbruke stadig mer. Gjennom å dele, gjennom å gjenvinne, gjennom å og få til mange flere kollektive forretningsmodeller. Og ny teknologi gjør jo at jeg har en helt annen mulighet enn før. Og det siste punktet vi trekker fram, det jo at vi
har et av verdens største fond. Vi bør sørge for at det verdensledende når det gjelder å forstå klimarisiko, og når det gjelder å handle i tråd med risiko, og når det gjelder hvordan man bruker de investeringsmulighetene som klimaomstilling medfører. Og jeg nylig blitt oppnevnt i en ekspertgruppe fra Finansdepartementet, som skal komme med anbefalinger om oljefondets håndtering av klimarisiko og investeringsmuligheter knyttet til det. Men det samme bør vi jo ha som eiere i statlige og private selskaper. Staten jo inne på eiersiden i noen tilfeller som dominerende eier, men i andre tilfeller som en mindre eier. Også de eierposisjonene bør brukes. Ja, og da var jeg på en veldig kort oppsummering av de lovende og viktige satsingsområdene. Utvalget går ikke inn og har meninger om hvilken teknologi eller hvilken av disse som kommer til å vinne. Det vil si vi mener jo at vi ligger langt fremme på elektrifisering og at vi må bruke de fortrinnene vi har der. Og det ser vi jo kommer nå med batterier og så videre. Og så er vi tydelig på de mer generelle virkemidlene som kan få opp disse andre bransjene her. Da sier jeg takk for meg innledningsvis. Jeg ser at det kommer noen spørsmål i Q&A, og jeg følger med videre, og så prøver jeg å svare underveis. Godt å høre, Kristin. Tusen takk for et innsiktsfullt innlegg. Vi tar ett av de spørsmålene nå, direkte, tenker jeg. Det var det første fra Ola Dimmen. Det er langt, men sånn som jeg forstår det, så spør han her om det finnes analyser og kunnskap knyttet til kostnaden og realismen i mengden negative utslipp som er nødvendig om dagens petroleumsnæring skal videreføres. Har du tanker om det? Det korte svaret er nei. Og det er en veldig stor utfordring i forhold til alle de framskrivingene og scenariene som man har, og som bringer oss til 1,5 grad eller ned mot 1,5 grad, da, under 2 grader. At den har en ukjent som heter negative utslipp, og som vi ikke hverken har pris på, eller teknologi på, eller egentlig en plan for hvordan man skal gjennomføre. Så det er virkelig den ømme tå i hele debatten om realismen i klimamålene. Da sier vi takk til deg inntil videre. Og så som du sa, du er med oss. Det er vi veldig glad for. Tusen takk. Nå så skal vi få et innlegg fra Karianne Tung. Karianne er leder i Technoport. Og Technoport har et samfunnsmål, og det er Technoport fremmer forskningsbasert teknologiutvikling og innovasjon som bidrar til bærekraftig verdiskaping. Karianne skal snakke om hva Trøndelag kan bidra med i klimaomstillingen, og ikke minst om de mulighetene som ligger i kunnskap og teknologi. Vær så god, Karianne. Tusen takk, Ingveig. Veldig hyggelig å være her. Technoport er jo en forening som er eid av 10 veldig solide medlemmer. Og vår oppdrag er jo rett og slett da å heie på forskning og teknologiutvikling som skal bidra til bærekraftig verdiskapning. Nå har Kristin snakket mye om klimaomstilling. Jeg skal snakke litt om Trøndelag og Trondheim og de mulighetene som vi har her. For Trøndelag har vært et arnested for teknologiutvikling lenge. Allerede i år 0 så var vi ledende på eksport av jern til resten av verden. Det var en verdikjede som krevde høy kompetanse, høy grad av teknologi og også solid logistikkunnskaper. Så kom jo etableringen av NTNU og SINTEF etter hvert, og nå har vi over 750 teknologibedrifter i regionen. Summa summarum så har kunnskapsmiljøene våre vært en solid driver for den norske samfunnsutviklingen, og særlig på energifeltet. Morfaren min han jobbet seg opp fra gulvet på vannkraftlaboratoriet på NTNU, hvor norsk vannkrafthistorie kommer fra. Det norske olje- og gasseventyret det er bygd på petroleumsingeniører utdannet i byen vår. Dynamisk posisjonering utviklet av SINTEF det er kåret til tidenes ingeniørbragd etter krigen. Som dere skjønner, lista den er lang. Tidligere direktør i Innovasjon Norge, Anita Krohn Traaseth, hun sa på en Technoport-konferanse for noen år siden at omstillingen av Norge, det kommer til å skje fra Trondheim. Og jeg mener hun har helt rett.
Her to av veldig mange eksempler som underbygger det. Alva Industries et selskap som ble etablert i Trondheim i 2016. De designer, utvikler og produserer elektriske motorer med verdensledende energitetthet og effektivitet som kan brukes i elektriske fly, droner og biler. Potensielt en game changer og et nytt industrieventyr. Så har Trondheim over 1500 energiforskere. Det må være det høyeste antall energiforskere per innbygger sammenlignet med noen andre. Flere av de her fantastiske forskerne deltar i Energy Transition Initiative, som ledes av NTNU. Her leveres verdensledende forskning på strategier, på energioverganger, på karbonfangst og lagring, nullutslippsteknologi, hydrogen og så videre. Alt sammen selvfølgelig fundamentert, sånn at vi kan nå Paris-ambisjonene på en effektiv og realistisk måte, sånn som Kristin har snakket om. Poenget er 40 milliarder kroner brukes hvert år over statsbudsjettet til forskning og teknologiutvikling. Det kjempebra. Men det store spørsmålet er hvordan vi som nasjon kan få mest mulig nytte av den forskningen. Norge er en ung innovasjonsnasjon, og vi trenger å jobbe systematisk. Derfor så må alle sammen bidra litt. Forskningsinstitusjonene må bli bedre på å drive innovasjonsaktivitet. Her er det flere valley of death og insentiver som kunne vært bedre. Virkemiddelapparatet vårt er nødt til å skreddersys mer til disse oppgavene. Så trenger vi mer kapital. Privat kapital. Enkelt sagt, flere må over fra eiendom og til forskning og bidra litt mer til å redde verden fremfor å være boligspekulanter. Mitt siste poeng er talent. For med mindre du selv er gründer, så ser du det i dag ikke som veldig naturlig å begynne å jobbe i for eksempel et oppstartsselskap som holder på med teknologi. Risikoen er for stor, lønna er for lav. Men det er sånn at de her selskapene trenger alle typer kompetanser. Det er et faktum at du har større sjanse for å lykkes med et godt team og en passegod idé, enn du har hvis du har en knallgod idé og bare et passegodt team. To viktige faktorer for å bidra til denne rekrutteringen og for å sørge for at flere har lyst til å jobbe både i teknologibedrifter, men også oppstartsbedrifter, kan være tech-visa og opsjonsskatteordninger. Så oppsummert helt til slutt, Ingvei, klimaomstillingsutvalget, de har kommet med veldig mange gode forslag. Fremtiden krever at verdiskapingen vår er bærekraftig, og da tror jeg at teknologi og innovasjon er helt avgjørende for at vi skal komme i mål. Trøndelag har alle forutsetningene for å være det lokomotivet i arbeidet som skal gjøres i tida fremover. Tusen takk. Tusen hjertelig takk skal du ha, Karianne, for et inspirerende innlegg. Du er også med oss videre i tilfelle spørsmål, sant? Du må gjerne svare skriftlig. Den siste innlederen i dag er Tord Lien. Han er regiondirektør i Næringslivets hovedorganisasjon Trøndelag. NHO er Norge sitt største fellesskap for bedrifter. Og de representerer som kjent et stort mangfold av jobbskapere fra hele Norge. Han Tord er også tidligere olje- og energiminister. Så vi er veldig glad for at han Tord har takket ja til å dele sine innspill på utvalget sin analyse og politiske forslag. Hva vil dette bety for Trøndelag, og ikke minst, hvilke muligheter ser han for Trønders næringsliv gitt ramma? Vær så god, Tord. Ordet er ditt. Tord er på vei inn. Janne? Da får vi ikke kontakt med han Tord. Ok. Da skal vi prøve å få han inn senere. Da går vi videre til neste post på programmet. Og det er en politisk samtale.
Han som skal lede den er min eminente kollega og sjef Lars Henrik Pårup Mikkelsen. Han har med seg et utvalg av alle de dyktige politikerne som nå står på partiene sine stortingslister før høsten sitt valg. De du møter i dag, det er jo Mari Holm Lønseth fra Høyre, Per Olav Tyldum fra Senterpartiet, Øyvind Håbrekke fra Kristelig Folkeparti og Lars Haltbrekken fra Sosialistisk Venstreparti. Etter de innleggene vi har hatt, så føler jeg meg trygg på at de har mye å snakke om, det er mye å ta tak i, og dere må gjerne fortsette å skrive inn spørsmål, både til innlederne som har vært og til politikerne. Tusen takk. Hvis Tord Lien skulle logge seg på, så inkluderer vi han gjerne i den samtalen vi skal ha nå. Så nå kan egentlig de politikerne som skal være med, de kan gjøre seg klar. Og vi skal snakke om veldig mange av de mulighetene som vi som nasjon både kan og bør gripe i en verden som skal sikte seg mot netto nullutslipp. Men aller først så skal vi ta en liten runde på det som Kristin Halvorsen omtalte som elefanten i rommet, eller klimarisiko for Norge. Og det er klart at det er en erkjennelse om at skal verden nå netto null, så må også forbruket av de fossile ressursene, kull, olje og gass, det må ned. Og etterspørsel vil gå ned hvis vi lykkes i den omstillingen. Klimaomstillingsutvalget sitt hovedbudskap, det er som følger. I en verden der målene i prisavtalen nås, så er det en økende risiko for at den norske stat tapper penger på vår petroleumsvirksomhet. Vi begynner med deg, Mari Holm Lønseth. Du er stortingsrepresentant fra Høyre, og du er også stortingskandidat. Hvordan ser du egentlig på den analysen som Kristin Halvorsen og klimaomstillingsutvalget la fram? Og blant annet forslag om begrenset tildeling av nye letelisenser. Ja, tusen takk, og tusen takk for muligheten til å komme både og høre på de her fine foredragene som vi får, og også til å delta i denne samtalen. Jeg synes jo det er viktig også, vi står jo mange her sammen, og alle som er i panelet regner med at det er enige at en av de største utfordringene vi har nå, det er å løse klimautfordringene som vi har. Og det er veldig bra også at vi tar en diskusjon på hvordan vi gjør det mest mulig. Det er jo derfor også regjeringen for eksempel har lagt frem en klimaplan, hvor vi blant annet, som Kristin også var inn på, er ganske offensiv både på å få til et grønt skatteskifte, på å bruke offentlig innkjøpsmakt på en god måte for å få ned utslippene. Men hvis vi, så, hvis vi, la, på en måte, hvis vi bare la klimapolitikken ligge, og så tar vi på en måte de konkrete forslagene, ja. Det som nå Kristin Halvorsen presenterte, oljepolitikk, ja, det som er vondt og vanskelig å, å diskutere i Norge, hvordan vil du, hva tenker du om de forslagene, blant annet om tildeling av lisenser? For det bringer meg videre da, til det som handler om sånn klimaomstilling. Jeg er helt enig at det ligger liksom en risiko i å satse alt man har fremover bare på norsk olje og gass. Men det er det heller ingen egentlig som er en tilhenger av. Tvert imot så må man jo se på hvordan man kan gjøre flere ting samtidig. Men det å skulle si at man skal omstille gjennom egentlig det å avvikle norsk olje og gass, det tror jeg heller ikke vil bidra til at vi forenkler den omstillingen. Tvert imot så tror jeg at vi vil gjøre den vanskeligere. Og bakgrunnen for det, det er at det er utrolig mye kompetanse som er knyttet til olje- og gassindustrien, som nå også brukes til å utvikle nye, grønne teknologier. Og skal vi klare å omstille økonomien, så må vi faktisk fortsatt ha næringslivet med oss på laget. Og da er ikke løsningen nødvendigvis å avvikle en industri for Norge. Ja, men hvis vi skal holde et godt presisjonsnivå, så var det ikke et forslag om å avvikle, men forslaget var blant annet på å ikke åpne opp nye områder på oljevirksomhet. Er det tanke som du støtter, eller man håper å si åpen for i Høyre? Jeg mener at det å si at man ikke skal lete etter mer olje og gass, er det samme som å si at man egentlig har en politisk avvikling av den industrien som er viktig. Så jeg tenker det er derfor også jeg sier det jeg gjør der. Jeg mener at norsk olje og gass kommer til å være viktig i mange år fremover, og også en av grunnene til at jeg tror at det er viktig at vi fortsetter også med leting, det er at det er ganske tett sammensvisning mellom dem som driver på med leting i de her selskapene, som også bringer frem nye innovasjoner, som også gjør at vi kommer bedre ut og lager nye grønne teknologier, som vi også vet at oljeindustrien er med på å bidra til,
enten det snakk om karbonfangst og lagring, det godt samarbeid med havvind, det muligheten for å lage mer bærekraftig mat gjennom oppdrettsnæringen eller andre eksempler. Veldig bra. Det blir mulighet for her for å holde resonemang og på en måte snakke ferdig, men jeg tror det veldig viktig for samtalen at vi også holder et presisjonsnivå som presist. Og klimaomstillingsvalget, de foreslår da ikke å på en måte stoppe leiting, men de foreslår de skiller mellom på en måte det som umodne område og modne område. Så sier de at de der, det ikke infrastruktur, der det umodent, der skal vi ikke oppdrive ny aktivitet. Men i Høyre, dere skal snart ha landsmøte, og et mindretall i Høyres programkomité har foreslått at partiet på landsmøtet skal vedta å gå gjennom og evaluere skatte- og avgiftssystemet for petroleumsnæringen for å skjerme staten for økt risiko. Hvordan stiller du deg til dette forslaget? Det blir jo veldig spennende debatt på landsmøtet. Jeg for min del ikke positiv til det forslaget, men jeg gleder meg veldig til den debatten for også å se hvordan det blir et utfall i Høyre. Men jeg mener jo at det å vurdere å gjennomgå den risikoen, jeg synes det viktigere eller at vi bruker muligheten og insentiver for å få frem grønne næringer på andre måter heller enn å skulle ta den gjennomgangen nå, som egentlig kanskje da vil være å styre mot en avvikling. Da. Bare helt siste spørsmål i denne runden her. Merker du at det noen forskjell i måten man diskuterer petroleumsnæringen på og klimarisiko i Høyre nå, enn for noen år tilbake? Jeg synes egentlig det har vært en åpen og god debatt om det her i Høyre i mange år. Men det er jo klart at Høyre er et parti som er ganske stødig også i programmet på at man ønsker også å ha langsiktige og forutsigbare rammer for olje- og gassindustrien. Men det er ingen motsetning det, mellom å ha det og samtidig bruke veldig mye ressurser på det og skulle ta og bidra til for eksempel Enova for å omstille næringslivet. Vi er helt klar på at i fremtiden så vil også inntektene for olje og gass gå ned. Det er derfor en av de viktigste tingene som Høyre jobber for er jo nettopp å omstille økonomien vår mot en mer grønn retning. Takk skal du ha. Vi skal videre til deg, Per Olav Tyldum. Du er jo ordfører i dag i Overhalla kommune. Ja. Og så er du en av toppkandidatene også for Senterpartiet, og sikter mot en plass på Stortinget fra høsten. Hvordan ser du på klimaomstillingsutvalget sin analyse? Er du enig at det vil være klokt å stramme inn på oljepolitikken? Ja, altså, jeg må jo si at for det første, takk for invitasjonen. Jeg synes det er så interessant å høre på Kristin. Jeg måtte også leite etter klare skillelinjer der jeg ikke er enig. Det må jeg bare innrømme, og jeg ser det at utfordringsbildene er der helt opplagt. Det er nok noen av de uttalelsene her jeg gjerne kunne tenkt meg diskutert med Kristin nå, men la meg bare si sånn. Noe av de beste inngangene hun hadde i sitt innlegg, det handler faktisk det om at vi må ha folk med oss. Altså, det betyr at skal vi klare den store operasjonen her, ja, så må vi faktisk både være tålmodig, ha tillit, men ikke minst så må vi jobbe for at folk flest blir med på tankene. Og Senterpartiet, vi skal intensivere arbeidet med å forberede at det norske samfunnet vil få en fremtid der petroleumsinntektene blir redusert. Men da må vi gjøre det på en god måte, og jeg synes hun sa det veldig godt. Budskapet holder på å sildre inn. Vi må ikke glemme å skryte litt av oss selv, ikke minst på hvordan vi har forvaltet de verdiene som vi tross alt har tatt opp. Det må vi passe på, og en annen sak som også hun nevnt, det at vi nå for 2020 og den pandemien kanskje også som har forårsaket at vi nå har gjort 7% reduksjoner. Jeg tror at den kraften som faktisk ligger positivt i det, så tror jeg vi må være dyktigere på det som politikere. Det var en utfordring der jeg har lyst til å ta opp, hvis jeg får lov, programleder. Hun sa at utfordringene må forstås ovenfra og løses nedenfra. Det har jeg gjerne kunnet tenke meg å få høre litt mer om, for jeg synes det blir litt sånn ovenfra og nedholdning, hvis du skjønner meg rett i den beskrivelsen. Jeg tror vi skal ha mer suksess hvis vi forstår utfordringene både ovenfra og nedenfra, og at vi løser utfordringene også både ovenfra og nedenfra. For å ta det litt på. Vi kan prøve å trekke inn Kristen eventuelt litt senere i samtalen, men bare til de forslagene som dette utvalget foreslår. Mener du at man bør begynne å se på tildelingspolitikken, kanskje skille mellom det som er modne områder der vi allerede har aktivitet, og helt umodne områder der vi ikke driver på med noe i dag? Jeg mener at vi bør styre den type tildeling til arealer for utvikling eller utvinning
sånn at hensynet til klima, miljø, fornybare næringer og så videre veier tyngre enn det det i dag. Det skal være ærlig på. Det min personlige mening. Mm. Ved årsskiftet så var det 90 produserende felt på norsk sokkel, og det kom 4 nye felt i, som kom i drift i fjor. Når mener du, altså dette er jo håper jeg å si, ikke et sånn enkelt svar på, men når mener du at man bør begynne å diskutere at nå er det kanskje, håper jeg å si, i en verden som skal gå mot nullutslipp og i løpet av noen 10 år, når bør man begynne å diskutere at kanskje vi ikke skal lete etter mer olje og gass, eller endre på tildelingspolitikken? For det første så bør vi jo ta tak i utfordringene, men jeg mener at teknologien og næringen selv må få den tilliten til å finne løsninger for hvordan vi best mulig kan gjøre den omstillingen. Jeg kan ikke svare på om det riktig eller ikke, det har jeg dessverre ikke kompetanse til, det så ærlig skal jeg være. Men jeg mener at vi skal kunne som politikere gi næringen tillit. Og nå har vi jo nettopp et foredrag her om at Trøndelag står ikke noe langt tilbake for å ta del i den diskusjonen. Ocean Geoloop er en eksempel på hvordan man nå driver og gjør fangst på havbaserte løsninger. Og teknologimiljøene ikke minst. Så jeg tror det blir vanskelig å svare deg, og heldigvis så stilte du spørsmålet selv. Det et vanskelig spørsmål å svare på. Det er det. Øyvind Håbrekke, du er en tidligere stortingsrepresentant for KrF. I 2009-2013 satt du på Stortinget, og nå skal du prøve deg igjen som toppkandidat i begge valgkretsene i Trøndelag. Hvordan, altså KrF er jo et parti som faktisk har nesten drevet copy and paste med klimaomstillingsutvalget sin anbefaling i deres stortingsprogram. Kan du si noe om hva er debatten i KrF, og hva refleksjonen gjør dere om petroleumspolitikken? Jo, takk for det, Håvard. Takk for invitasjonen. Diskusjonen i KrF har jo pågått om de spørsmålene her i mange år. Og det har jo på en måte vært en slags underliggende, en sterk underliggende spenning i klimadebatten da, i veldig mange år. Forholdet til Norge som stor oljeprodusent, oljeeksportør, og et bredt politisk ønske om å være et foregangsland på klima. Jeg var jo vært tidligere stortingsrepresentant, men jeg har vært statssekretær i Olje- og energidepartementet, så at jeg har levd med i den spenningen her, tror jeg, i flere ti år. Og den debatten i KrF har vel da modnet oss fram rundt det, og at vi trenger på en måte å avklare premissene for oljepolitikken i årene fremover. Det har vokst frem et behov for det. Og da har nok klimaomstillingsutvalget, rose det initiativet og det arbeidet som er gjort, og det forsøket som er gjort på å forene ulike hensyn da, og se det i sammenheng her. Ja. Kan jeg bare stille et spørsmål? Så dere sier jo at man skal endre tildelingspolitikken, men er det andre endringer i petroleumspolitikken dere foreslår nå i neste periode? Det er det viktigste grepet som vi har tatt. Flere av de andre forslagene er ikke tydeliggjort i programmet, men akkurat det som går på tildelingspolitikken, der man går over til å konsentrere tildelingene om modne områder, der har vi henvist direkte til klimaomstillingsutvalget og sagt at det er vår politikk for neste stortingsperiode. Helt kort før vi slipper til Lars Haltbrekken, det har vært en liten diskusjon denne uken her, hvor kontroll- og konstitusjonskomiteen på Stortinget har sagt at man bør flytte eierskap fra Equinor fra Olje- og energidepartementet over til Næringsdepartementet, at det på en måte får tette koblinger mellom de som på en måte lager rammene for næringen og eierskapet. Helt kort, med din bakgrunn som statssekretær også, hva tenker du om det forslaget? Det har jo vært diskutert i flere ti år. Og det kan være gode argumenter for begge deler. Jeg har et veldig, veldig bastant syn på det. Men hvis jeg bare får tilføre litt til i forhold til det programvedtaket vårt, så klimaomstillingsutvalgets hovedforslag, da, så har jeg lyst til å si at man diskuterer sluttdato, og andre argumenterer for liksom å kjøre på og produsere mest mulig olje og gass, fordi det er bra for klimaet. Jeg tror at man har funnet en god balanse her, og det som
men det ikke enkelt. Og, men jeg tror det som viktig å få sagt, det at selv med KrFs program og klimaomstillingsutvalgets innstilling, så vil det, vi har store oljeinntekter i mange år fremover, og stor aktivitet i flere ti år fremover. Så det blir ikke sånn at skrupene bryter der norsk økonomi endres på dagen, det viktig å få sagt. Men det som den store utfordringen i det, for det ikke enkelt, det vedstår jeg meg, men det som den store utfordringen på en måte at det gir et signal til en industri som stor og viktig her i landet, den internasjonale selskapen som med å bygge opp kompetansemiljø, så gir det et signal som gjør at som kan være utfordrende i forhold til å ivareta arbeidsplasser og kompetansemiljø langs kysten. Det må vi ikke underslå, men det er veldig viktig å slå fast at dette kommer til å gi stor petroleumsaktivitet i langs norske kysten i veldig mange år fremover, likevel, også med denne innstillingen. Takk skal du ha. Lars Haltbakken, altså, SV, dere ønsker jo en strammere oljepolitikk. Og dere begrunner det ikke kun med økonomisk risiko, men dere har også snakket om faren for miljøskader, og dere snakker om klimaansvar. Når du hører Kristin Halvorsen og leser på en måte, klimaomstillingsutvalget sin rapport, hvor er det SV og utvalget skiller lag? Hvor er det dere vil gå lengre? Hva vil dere, hvor dere trykker pedal enda lengre ned på? Vi sier nei til alle nye utvinnings- og letetillatelser, selv om de måtte være i modne områder. Så der er hovedskillet på oss og klimaomstillingsutvalget. Når det er sagt, så tok jo vi en rekke av de forslagene som utvalget fremmet og la det frem i Stortinget tidligere i år. Blant annet så har vi også foreslått å innføre en produksjonsavgift eller en omstillingsavgift som kan være med på å finansiere den omstillingen som vi skal gjennom. Vi står jo nå i fare for å gjøre investeringer i olje- og gassproduksjon som kan bli ulønnsom for det norske fellesskapet. Men på grunn av petroleumsskattesystemet så kan det bli lønnsomme investeringer for det enkelte oljeselskap, men ulønnsomt for fellesskapet, for velferdsstaten. Og ta ett eksempel på det da. I februar i fjor, før koronapandemien, så tok Equinor og la planene om utbygging av Oscar Wisting-feltet langt nord i Barentshavet i en skuff, fordi at oljeprisen var for lav, kostnadene ved utbyggingen var for høy, det var ikke lønnsomt. Så kom stortingsflertallet i fjor sommer og vedtok en oljeskattepakke med gigantiske skattelettelser til oljeselskapene. Equinor tok som en følge av det opp planene om utbyggingen av Oscar Wisting-feltet igjen, og kommer til å sende inn en søknad om det neste år. Dette er et felt som kan koste oss veldig mye å bygge ut. Og det er jo da på grunn av den oljeskattepakken som ble gitt i fjor sommer. Kan vi bare ta en runde, helt kjapt, begynne med Høyre, så går vi samme rekkefølge tilbake. Men bare helt kort, denne oljekrisepakken som kom i fjor, den var jo veldig røys, og så en midlertidig. Men så ser du allerede nå, så ser du at vi begynner å snakke om at det er liksom en rush av prosjekter, at det er liksom en nesten kø og fare for at kostnadspress. Den pakken er midlertidig, men hvilke rammevilkår er det petroleumsnæringen skal tilbake til, og når, tenker dere? Begynner med Høyre først, og så tar vi Senterpartiet og KrF. Helt kort. Ja, utgangspunktet er vel at man må jo tilbake til der man var, men jeg synes det er viktig også, når man tar den diskusjonen her, også bare å først starte med at det her ble jo røyser enn hva regjeringen først foreslo og la opp til etter den behandlingen som vi hadde i Stortinget. Og jeg synes jo også at det er viktig å si, altså man kan jo komme med noen eksempler som Lars gjør nå, men det handler jo også om, for vi som bor i Trøndelag, så jo hvor risikofylt det var for eksempel for leverandørindustrien som vi er helt avhengige av. Hvis ikke vi hadde klart å komme med en god pakke her, så ville man jo for eksempel ikke ha vært like trygg på at man hadde tatt vare på de arbeidsplassene som har vært på kvernet på Verdalen for eksempel. Okay. Som man var helt avhengig av, og som også er viktig for å omstille fremover. Men det å gå
det jo en midlertidig pakke som blir på, så det her skal man jo ikke holde på med for evig. Så jeg leser dette som at man, det ikke snakker om å på en måte forlenge den fristen. Senterpartiet og KrF helt kort. Ja, jeg vet ikke om jeg har delt oppfatning om at vi skal tilbake til der vi var. Jeg jo av den oppfatningen, og nå vil jeg undersøke det meg personlig. Jeg kjenner jo ikke historien og detaljene I forhandlingene. Men jeg vil jo si det at næringen som sådan jo ikke minst opptatt av at de skal utvikle seg for fremtiden. Men hvis de da ligger nede og ikke har mulighet for å eksistere, da det I hvert fall ikke noen sjans for utvikling. Derfor så må vi gi dem den tilliten til at de da faktisk klarer den bussen I å komme seg opp på bena, utvikle seg og komme fremover I en ny tid. Det det som da handler om at petroleumsindustrien da går inn I det taktskiftet som vi ellers I samfunnet skal. Så før Håbrekke, hvis Tord Lien med oss, så kan han koble seg på, så kan vi hekte han inn I samtalen. Men KrF og denne oljekrisepakken, hva din tanke om den? Når skal man, hva skal man tilbake til, og når? Nei, jeg tror akkurat nå så vi I en veldig urolig verden. Og hvordan økonomien utvikler seg videre i ut fra den krisen man I dag, og hvordan, vi kommer oss tilbake igjen, det en stor usikkerhet om. Derfor jeg ganske sikker på at det blir I de nærmeste årene vil det bli flere runder rundt betingelser og for oljeindustrien, og da vil... Da må vi se kritisk på de vilkårene vi har gitt og den krisepakken som var vedtatt I fjor. Og så se hva som tjenlig fremover, sånn at og da må vi sikre at det samfunnsøkonomiske investeringer, lønnsomme investeringer, blir lønnsomme for selskapene, og at det ikke lønnsomt å investere mer enn det samfunnet vil tjene på. Og så det et viktig poeng, det som har Kristin Halvorsen pekt på I innledningen her, med at vi må sikre at det en form for god symmetri da, på en måte i risikoen, risikovurderingene, I den forstand at vi må sikre at selskapene ikke tar større klimarisiko på samfunnets vegne enn det vi tjent med. Og det tenker jeg blir en veldig viktig diskusjon I årene fremover. Tord Lien, velkommen fra regiondirektør I NHO. Jeg ser fingeren din, Lars. Du skal få ordet, men bare høre litt. Nå har du hørt Kristin Halvorsen presentere klimaomstillingsutvalget sin rapport. Du deltok også I høringene forut for at utvalget vet sine innstillinger, og du har hørt nå de første kommentarene fra politikerne. Hva NHO, og hva ditt syn på, hva en vellykket omstilling av norsk petroleumsøkonomi? Men altså, jeg mener at målet som Kristin veldig tydelig på en god plass å starte. Målet må være at vi, som Kristin sa, klarer denne overgangen uten store tap. Det et mål både jeg og NHO helt enig I. Jeg tror vi må anerkjenne at vi veldig avhengig I Norge av inntektene fra en næring, en stor og viktig næring, en høyt kompetent næring med masse erfaring fra å levere avanserte og teknisk svært krevende industrielle løsninger, og at dette noe på en måte, vi bør ta vare på inn I en global økonomi som I tråd med Parisavtalen. Men sant, det spørsmålet om svaret på hvordan man skal klare det, å begynne å sakte men sikkert saga den foten man står på med stor vekt, eller om man skal på en måte heller prioritere og I større grad bygge opp de andre føttene først. Så Lars, jeg helt enig I at det du sier om at dette ikke noe forslag om å legge ned oljenæringen, det vel synsyn jeg deler, men og så vet vi at lønnsomheten vil bli påvirket av to forhold som jeg mener Kristin var innom. Det ene jo at selv om jeg tror vi må planlegge for en etterspørselsvekst globalt, som på en måte både Biden-administrasjonen og Bloomberg og de på en måte også de mer liberale fagmiljøene som jobber med denne typen spørsmål planlegger for, så vil på en måte etterspørselen utfordres etter klimapolitikk, først og fremst I Europa, dernest I Nord-Amerika, men etter hvert også I Asia. Men vi må planlegge for en vekst I etterspørselen, og så det verdt å huske på at når Kristin sier at ja, 7% fall I etterspørselen, på en måte, og dette har, jeg tror ikke korona som
ja, klimaomstillingen går bra, for vi klarte oss gjennom korona, sånn at den flyter ikke i Norge, den flyter i hvert fall ikke veldig, veldig mange andre deler av verden. 7% kutt i forbruket er heftige greier, men produksjonen fra eksisterende felt, den reduseres altså med rundt 6% i året. Sånn at bare å opprettholde dagens produksjon gjør at du må utvide med 6% i året. Og så tror jeg, Lars-Henrik, at på slutten av dette 10-året, og i hvert fall mot 2040, så kommer etterspørselen til å være lavere enn den er i dag, men den kommer fortsatt ikke til å være falt med 6% i året. Det gjør at vi må utvikle ressurser også i fremtiden, og da er jo spørsmålet, når vi på norsk sokkel produserer med suverent mest klimaeffektivitet, bør vi da overlate disse inntektene, disse arbeidsplassene, til land som Russland, Saudi-Arabia, Venezuela, altså mer eller mindre totalitære regimer som, for å si det på det godt nordnorsk, sidelengs i både demokrati og menneskerettigheter? Eller skal vi produsere dette klimaeffektivt i Norge? La oss bare ta det spørsmålet da, som ofte går igjen. Lars Haltbakken, du som på en måte går mest radikalt til verks, skal vi overløte på en måte, altså gi de inntektene til mer tvilsomme regimer enn Norge, hvis dette er penger som vi selv kunne skaffe oss? Ja, men det er ikke det som kommer til å skje. Statistisk sentralbyrå har sett på konsekvensene av en redusert norsk olje- og gassproduksjon, og den kommer ikke til å bli erstattet en til en i andre land. Dessuten så kommer det at verden skal nå sine klimamål også til å ha konsekvenser for de andre oljeproduserende landene som Tord snakker om. De kommer også til å møte store utfordringer med å få lønnsomhet i sin olje- og gassproduksjon når verden skal frigjøre seg fra fossil energi. Det er ikke bare norsk olje og gass som kommer til å møte de utfordringene, og så ser vi jo i mange andre land en dramatisk satsning, eller dramatisk kanskje feil ord å bruke, men i hvert fall en kraftig satsning i fornybar energi. Det som vi risikerer er jo at vi havner i bakleksa, at vi på en måte blir de siste dagers heldige som klamrer oss til den fossile energien og taper det internasjonale konkurransen om fremtidens arbeidsplasser. Og Aker BP, som var en av pådriverne for den oljeskattepakken i fjor, de er jo nå ute og advare mot at det som nå skjer, som en følge av den skattepakken, er at du kan fortrenge satsning på fornybare prosjekter også i Norge. Så Mari har jo helt rett i at regjeringens forslag til skattepakke var ikke så raus som det Høyre til slutt stemte for i Stortinget, men de får noe ansvar for at de faktisk stemte for det, men det ble et uheldig ræs mellom Fremskrittspartiet, Senterpartiet og Arbeiderpartiet i å overby hverandre i den saken, dessverre. Så er det jo da noen som sier at vi må få mer styring på dette. Ja, en måte å gjøre det på er å sørge for, hvis man ikke vil stoppe nye utvinningstillatelser, i hvert fall sørge for at flere av disse prosjektene blir diskutert i Stortinget. I dag er det satt en grense på 20 milliarder kroner for hvilke prosjekter som skal diskuteres i Stortinget, og ikke dem som koster mindre enn 20 milliarder, de blir ikke diskutert i Stortinget. Det innebærer at vi de siste 4 årene kun har hatt 2 oljesaker til behandling i Stortinget. Det har vært Sverdrup fase 2, og det har vært utbyggingen av Johan Castberg-feltet. Utvidelsen av Snorre, okay, som kostet 19,8 milliarder, ble ikke diskutert i Stortinget, for eksempel. La oss senke den grensen til 5 milliarder. Du vil ha mer diskusjon i Stortinget om de enkelte prosjektene og risikoen. Men Tord, noen av de forslagene fra omstillingsutvalget, blant annet om å se på tildelingspolitikken, er det noe man i det hele tatt er villig til å diskutere i NHO? Og så er det jo dette med kompetansen som er veldig viktig. Sånn, hvordan bevarer vi kompetansen fra denne store og viktige bransjen og sektoren? Men er det også en risiko for at vi nå, mye av kompetansen blir holdt kunstig inni det fossile? For eksempel altså ref diskusjon om kø på sokkel med veldig mange prosjekter nå som ønsker å bli godkjent
for å komme inn under det midlertidige skatteregimet? Tord? Lars-Henrik, jeg var jo en del av det som på en måte, media i ettertid har fremst til som oljelobbyen, som var med og på en måte fikk gjennomslag for det som var en bra deal, men som også var helt nødvendig. For å opprettholde kapasitet og kompetanse på verftene og i andre deler av leverandørindustrien her i Trøndelag og i resten av landet. Men akkurat til det spørsmålet, først Lars, må jeg få lov å peke på det Lars Haltbrekken sier, sant? Som at ja, nei, det er ikke, selvfølgelig er det ikke sånn at hvis du måtte en av de mest effektive oljeøkonomiene i verden slutter å produsere olje, så vil ikke de fatene bli erstattet en til en. Det er fordi at vi har billige fat, men sant, relativt billige fat. Altså, vi kan produsere, som utvalget selv peker på, vi kan produsere masse ressurser på norsk sokkel for under 40 dollar fat. Det er ingen seriøse aktører som tror at de kommer til å være varig under 60 dollar fat på lang, lang tid. Men ikke sant, altså, det at norske fat forsvinner fra markedet vil gjøre at prisen øker marginalt. Det vil si at du vil få en marginal påvirkning på etterspørselen globalt etter norsk olje, hvis du får en massiv innvirkning på norsk økonomi, og signaleffekten du sender da til andre land som skal gjøre samme type omstilling, om at det er kjempekostbart det å redusere klimagassutslippene, det tror jeg svekker klimaarbeidet globalt. Men så til spørsmålet, og her mener dere er sånn litt sånn, det er mye diskusjon i innstillingen, eller det dere kaller for kostnadseffektive kutt, som i og for seg er et fyndord, men også i balansen mot leverandørutvikling. Fordi at dere skriver mye bra om, eller det skrives mye bra av Kristin og hennes kolleger om fordelingseffekter. Det tror jeg er helt avgjørende, at man forstår at på en måte, dette lar seg ikke gjøre, mens man på en måte jakter etter å få ta lotta på den siste dieselbilen oppe hos Per Olav. Og hvis man på en måte offrer verftsarbeiderne på hverandre hverdag, så kommer dette ikke til å lykkes. Så det mener jeg, oppfatter jeg at dere beskriver ganske tydelig i innstillingen at dette er en viktig greie å forholde seg til og klare å ha gode svar på. Men så skriver man nesten rett ut at nei, altså, det skal være kostnadseffektivitet som gjelder for alt. Og da kommer fagarbeiderne på norske verft og blir hengende igjen i løse lufta. Men, altså, det mener jeg er en, altså, hvis du skal på en måte sikre at fordelingseffektene ikke blir negative for de som har bygd den norske økonomien, altså de som jobber på norske verft, så må du faktisk i andre enden av det akseptere at du aktivt har en aktiv næringspolitikk som sørger for at du bygger opp en leverandørindustri innenfor hydrogen, innenfor aluminium, silisium, havvind, og så videre, og så videre. Og så er jeg veldig glad for, Lars, at dere siterer det grønne elektriske verdikjedet. Dere skriver masse om det samme som jeg nå gjør. Hydrogen, CCS, batterier, silisium, aluminium, og så videre. De siste silisium og aluminium skriver du ikke dere om, men på en måte, det er jo kjempeviktig her i Trøndelag. Men dere adresserer jo ikke den andre elefanten i rommet, nemlig at det som skal til for å realisere alle disse tusenvis av arbeidsplassene i Nord-Norge, i Trøndelag, på Vestlandet, det er mer kraft. Vi kommer inn... Havvind og sol og alt det her er kjempebra, men det er vind på land som på en måte innenfor 2040 kan gi oss den kraften vi trenger til en rett pris som gjør disse arbeidsplassene mulig. Det tenker jeg at dere kunne vært tøffere på å si høyt og tydelig. Takk skal du ha, Tor. Du skulle nesten tro at vi var synkrone, at vi hadde det samme manus. For at vi skal nå forlate oljen, og så skal vi snakke om det som er langt lystigere å snakke om, og det er jo alt vi er for. Og det er klart at i den omstillingen vi skal stå overfor, så skal vi også dempe risikoen, men vi skal også skape nye muligheter, og det er nye markeder som skal erobres og skapes. Men denne debatten kan fort bli sånn festtale, sant? Vi ramser opp alle satsingene og alt vi er for. Men jeg vil bare starte med deg, Per Olav, for det er jo som Tor Lien sier at veldig mye av det vi nå peker som løsninger, de har en viktig ingrediens, og det er fornybar kraft. Og så ser vi at alle er for å elektrifisere, alle er for å bygge batterifabrikker, alle vil satse på grønn hydrogen, men motstand mot å frakte denne strømmen, enten det er monstermast eller det er å bygge nye kraftverk på land, der ser vi at motstand er veldig sterk. Og SV i programmet sitt, som hadde landsmøte, de er jo ganske, håper jeg, har ganske tydelig signal mot for eksempel vind på land. Men bare for å spørre deg litt sånn åpent, altså er dette en dilemma, og hvordan skal vi på en måte løse det dilemmaet? Oi, det er et stort spørsmål da, først og fremst. Og jeg må jo erkjenne at når vi også i vårt programutkast nå setter som mål om at alle installasjoner på sokken skal være basert på nullutslipp av CO2 innen 2040, så tenker jeg sånn at ja, da snakker vi havvind.
Men hvordan vi skal komplettere det spørsmålet der, det har ikke jeg svar på, det må jeg bare innrømme. Men når det er snakk om landvind og vindmøller på land, så er det jo det som er den klassiske spørsmålet rundt det, not in my backyard. Og det er en utfordring som vi må ta som samfunn, ta en diskusjon på. Så skal ikke jeg videre inn i den debatten, men jeg tror det, altså spørsmålet dette er så stort at jeg har lyst til å angripe det tilbake til det jeg gjorde innledningsvis. Vi må ha i gang den aktiviteten og forståelse blant folk flest i at vi må se helheten i det, med hvordan vi lager bygningene rundt det, hvordan vi gjør i forhold til transport, altså det som er ikke kvotepliktig sektor. Det er en viktig bit, for det er faktisk vi må ta tak i for å få gjort noe med på land. Så det spørsmålet rundt energi som en Tord bringer, det er vesentlig. Så klimaspørsmålet må henge sammen med energispørsmålet. Mari fra Høyre, hva tenker du om dette? Er dette et dilemma? Og, jeg håper å si, hvordan skal vi komme under det? Tror du at det går an for Stortinget å samle seg om en politikk som både sikrer en nødvendig utbygging av nye fornybare energiressurser og på land, samtidig som vi klarer å gjennomføre alle de, håper å si, den elektrifiseringen og industribyggingen som vi ønsker å få til? Jeg er i hvert fall helt enig at det er et stort dilemma, og det er det som også Per Olav inn på, at vi må ha folk med oss her. Og det har jo vært et veldig polarisert ordskifte knyttet til vind på land, for eksempel, som gjør at det er en av den politiske situasjonen sånn som den er. Det jeg tror at vi må tenke, det er jo at når vi skal ha tak i fornybar energi, så vil det også ofte ha med seg noen naturinngrep. Det må vi passe på å balansere på en god måte, men så må vi se på om regelverkene er egentlig godt tilpasset, man klarer å utnytte alle egentlig systemer som man har. Det er jo derfor blant annet det skal komme en stortingsmelding som blant annet skal se på både energi, verdiskaping, hvordan vi kan utnytte ressursene bedre. Men jeg tror også at dette viser viktigheten også av at vi satser på forskning og forskningsinfrastruktur. For eksempel så ser vi jo nå utenfor Frøya, så skal det jo etableres et sånt flytende solanlegg. Det er kjempespennende, det kan jo skaleres opp, kanskje det er også aktuelt for mange andre. Da mener jeg for eksempel en satsing som vi har satt i gang på, for eksempel Ocean Space Center, som jeg tror blir vel så viktig etter hvert som etterspørselen etter olje og gass går ned, for å finne hjem nye, kanskje tilgang på energi også da fra havet, tror jeg vil være viktig. Men det er klart at det er ikke å stikke under stol at det er en utfordring å skulle få tak i også den energien, men her må vi. Jeg tror også det er viktig at vi synliggjør hva den energien skal brukes til. Og jeg tror at hvis du fær egentlig langs hele Trøndelag nå for tida, så er det mange som sier at det er flaske altså til energi. Man merker det på næringslivet lokalt at man mangler faktisk energi. Og da spørs om hvis man får opp bevisstheten om det, så tror jeg det vil også gjøre det enklere å kunne utnytte den energien vi trenger da. Lars, vi litt sånn tenker et sånn tid for hjem-bilde her som du sendte. Det var et fint hus du har, men når du snakker om vind på land som er konfliktfylt, og i SV så går jo på en måte, så finner du på sikkert på en måte alle meninger om akkurat den saken i partiet. Men hvis du skal se ut ved neste periode, og alt vi skal gjennomføre av elektrifisering og ny industribygging, hva tiltak på, altså hva kraftpolitikk, hvordan bør den justeres, og hvordan vil en ny rød-grønn regjering føre en politikk som er annerledes fra dagens regjerings? Det er ikke noe tvil om at vi er nødt til å ta lærdom av de store konfliktene som har vært knyttet til vindkraft på land. Og vi har sagt at tida for de store vindkraftutbyggingene på land er forbi. Akkurat som Jens Stoltenberg sa om de store vannkraftutbyggingene var forbi i nyttårstalen i 2001, så gjelder det nå for vindkraft. Det som vi må satse på fremover er havvind. Vi har en ambisiøs plan for satsing på havvind, hvor vi vil bruke oljeselskapene og pålegge dem til å være med og bygge ut havvind. 3 gigawatt eller 10-15 terawatt-timer er det som vi legger opp til der, og det mener da også organisasjoner som Norsk Havvind at det er fullt mulig å få til innen 2030. Så har vi et kjempestort potensiale på energieffektivisering i Norge. 13 terawattimer kan frigjøres fra bygningssektoren, det er private hjem, det er offentlige bygninger. Hvordan konkret vil du på en måte frigjøre de terawattimene?
Hva tiltak vil du få på plass? Det må vi gjøre blant annet gjennom å få på plass støtteordninger i Enova som sikrer rehabilitering av bygningsmassen med strenge krav til energieffektivisering. Under finanskrisen i 2008-2009 så kom daværende finansminister Kristin Halvorsen, nåværende innleder i dag, med en kraftig pakke for å sikre at de rehabiliteringsprosjektene som var gryteklare den gangen skulle ha en skikkelig satsing på energieffektivisering. Det bør vi få til igjen. Det er først og fremst, en ting er å stille krav til nye bygg, men vi er også nødt til å gjøre noe med de eksisterende byggene, for vi vet at 70% av de byggene som kommer til å stå i Norge i 2050, de står her allerede. Så vi må ha en satsing på det. Så vil vi ha en satsing på solenergi. Ok, vi tar ikke hele... Vi må tiden løpe for oss. Vi kan ikke ta hele programmet nå, Lars. Kristin Halvorsen, hvis du er med, Kristin Halvorsen, så kan du logge det på. Skal jeg ha et siste spørsmål til deg? Men bare håbrekke først. Sant? Det ble pekt på i Teknoport sitt innlegg, så ble pekt på hvilke muligheter som man finner blant annet i Trøndelag. Hvis du skal peke på ett ting, et løfte fra deg, eller noe, et grep som du tenker vil styrke både omstillingen i Norge og i Trøndelag, hva skulle det vært? Helt kort. Jeg tror det må være at vi tenker mer langsiktig og planlegger langsiktig. Fordi at vi har, nå har vi gjennomført en stor satsing på vindkraft over mange år. Det blir plutselig veldig brått egentlig oppdaget at ok, nå har vi gått for langt. Og så begynner vi å spørre oss, ja, men hva slags andre bein skal vi satse på da når vindkraften stopper opp? Så det betyr, det bare forteller oss. Og der jeg kommer fra i Ørlandet, der er det sånn at vi ser vindmøller overalt rundt oss, men når industrien vil etablere seg, så har vi for lite kraft. Så vi må planlegge både produksjon, ikke minst energisparing, veldig enig med den Lars sier der, og produksjon ut fra et fremtidig fornybart og bærekraftig samfunn. Men jeg har bare lyst til å legge til et poeng til slutt. Det er 10 sekunder. Det er mye større usikkerhet enn det vi aner, både om fremtidig oljepris, men også om fremtidig kraftbehov. Vi skal ikke bare løse klimaproblemene, vi skal løse utfordringer på artsmangfold, arealknapphet og så videre, som gjør at vi vil få en sirkulær økonomi og kortreiste produkter i fremtiden, som også kan endre de prognosene vi diskuterer nå. Tusen takk til alle dere. La meg bare gå tilbake før vi avslutter, så gå tilbake til deg, Kristin Halvorsen. Altså, nå kan du er i den posisjonen, sant? Du har vært politiker lenge, du har suttet i Stortinget og regjering i mange, mange år. Nå kan du på en måte zoome litt ut og på en måte analysere litt dette her. Men du ser jo det, hvis du tar den første debatten vi har, så ser du at det er jo krevende å få en god samtale om, håper jeg, det du kaller for elefanten i rommet. Hva er på en måte riktig vei for at man skal, håper jeg, begynne å diskutere de anbefalingene på en god måte i alle partier som utvalget kommer med? Hvilke grep kunne man gjort? Du, skal vi se, nå har ikke vi lyd på Kristin Halvorsen. Skal vi se. Nei, det var ingen lyd, men jeg tror vi bare sier at det var et veldig godt svar for Kristin. Og hvis det kan fremføres på et halvt sekund, nei, halvt minutt, så kan dere kanskje skrive det i kommentarfeltet. Men med det så takker jeg for alle dere som stilte her i dag, og gir ordet til min gode kollega i Trondheim, Ingeveig. Takk for det. Da nærmer vi oss tida, da vi har sagt at vi skal avslutte. Norsk Klimastiftelse er Norges grønne tankesmie, og allerede i morgen så har dere muligheten til å melde dere på neste arrangement. Da arrangerer vi Klimakvarteret. Det er komprimert kunnskap om resirkulering og hverdagstiltak mot klimaendringer. Gjest er professor Finn Arne Jørgensen fra Universitetet i Stavanger. Jeg har også lyst til å minne om at 12. mai så arrangerer vi klimafrokost, og her spør vi om hvordan EU sin energiomstilling, EU sine ambisjoner for biogass
Og prisfallet på megabatterier kan komme til å påvirke etterspørselen etter fossilgass. Gå gjerne inn på nettsiden og meld dere på. Og så til slutt, dere har kvilt øvnene på vakre Nidelven bak oss her i dag, så har jeg lyst å kreditere Robert Magnussen for foto. Og da gjenstår det bare å takke alle innledere, alle politikere, og ikke minst alle dere som har fulgt oss for en fin torsdags formiddag. Tusen takk for nå, og velkommen tilbake.